Og da er vi åpne for spørsmål fra alle som er på. Jeg vet ikke om jeg skal begynne bare med spørsmål. Og det gjelder liksom behandlingen av MDS. Som kommer så langt at man finner ut at man skal behandles for MDS, er det da Oslo Universitetssykehus som er åstedet? Eller kan man gjøre det på hematologiske avdelinger rundt i landet? Og videre så er det jo et spørsmål om man også kan foreta stamcelletransplantasjon andre steder enn Oslo, for eksempel ved Haukeland. Nå er ikke Astrid her, så kunne vi jo fått en Nei. God diskusjon. Men vi skal i hvert fall svare på det. Men i hvert fall akkurat dette, hvor, er det slik at hvis man får diagnosen MDS, og man bor et sted i landet, så skal man behandles sentralt på et av universitetssykehusene? Da kan jeg svare på det da, siden jeg er gammel og har holdt på i mange år. Du kan svare på det, og du har vært inne på det litt indirekte i det du snakket om også. Altså, for det jeg vil si, det er at det er veldig viktig at de kommer til sin lokale hematolog. Mm. Og vi har laget, og det er derfor jeg tenkte jeg kunne svare, fordi jeg har laget en nasjonal gruppe for leger som behandler MDS, som er interesse for MDS. Og det er god kunnskap, stor kunnskap, rundt i vårt land om MDS. Så de bør kunne behandles på sitt lokale sykehus. Fortrinnsvis av en hematolog hvis det finnes, og det finnes også noen indre medisinere som er veldig flinke med dette. Så de trenger ikke komme til Oslo. Og med tanke på transplantasjon, så finnes det to transplantasjonssenter i Norge, og da har man egentlig nå kjøreregler for hvem som skal transplanteres litt hvor. Littegrann, det er fritt sykehusvalg, men Oslo har transplantert litt flere enn Bergen, og derfor er det slik at de som trenger en ubeslekt, ja, altså de som kanskje feiler noe som ikke er MDS da, men nå gjelder jo dette MDS, så MDS, det skal også kunne transplanteres i Bergen. Er det slik at man primært ønsker å få en donor som er i slekt med pasienten, eller er det helt åpent? Altså, unge, friske menn er det som foretrekkes som giver. Det er jo til forklaringelse for oss. Det er en personlig uttalelse, dette her. Nei, dette er ikke det, skjønner du. Det var jo parodisk, fordi at vi burde jo ikke stå her og si, vi burde jo si kvinner er jo flott. Ja. Nei, men det er unge, friske menn. Altså, det er oss du snakker om, Olav. Ja. Og det er fordi at det blir litt færre stamceller etter hvert som vi lever. Så vi prøver jo alltid å teste søsken, men vi vil nok heller på den som er 70 år og har en bror som er 71 år, så vil vi nok heller ha en 30 år gammel, ubeslektet, frisk, ung mann. Ja. Og er det noen av dere som kan tenke dere hvorfor vi vil ha en mann? Ja? Kvinner har ofte måttet antistoffa etter å føde. Ja, altså kvinner har, de fleste unge kvinner, yngre kvinner, har født barn. Og da har det skjedd noe med immunapparatet som gjør at denne muligheten og faren for GVHD kan være litt større. Takk, og det fører meg til en annen ting som jeg bare har sagt. Vi prøver jo å arbeide mye sammen med de Røde Kors blant annet som organiserer blodgiving og blodbankene. Og en av målgruppene der er jo å treffe yngre når de skal inn i forsvaret. Det er, da prøver vi liksom å få de til å bli blodgivere. Det er viktig. Og når man registrerer som blodgiver, så ber vi også at de blir registrert som potensiell benmarksdonør hvis det er en match med en pasient. Så det er, vi er helt enige i det. Og vi har også funnet en annen gruppe som er bra, og det er det Norske Pokerforbundet. Så her har vi en spredning, men vi er med og arbeider nettopp å få motivert disse til å være med på blodgivning og registrering for benmarksdonasjon. Men primært de som skal inn i militæret. Så det er jo en øvre aldersgrense på 40 år i utgangspunktet, ja. For når det ikke er snakk om familiegiver. Det er liksom, alle da er litt eldre, ja. Så, bare for å sette standarden. Ja. Nei, jeg bare vil bare ta opp den tråden akkurat der rundt transplantasjon. Er det noen som da har tenkt på spørsmål, tanker dere har rundt behandling? Vær så god.
noen reklame for transplantasjon. Jeg ble jo litt skuggeredd, må jeg si. Men vet dere noe om det de snakker om med å ta ut DNA og klippe i det og sette det inn igjen? Jeg vet ikke akkurat hva det heter. Genterapi. Genterapi. Hvordan er det i forhold til MDS? Det ligger et godt stykke frem i tid. Ok. Ja. Det var jo kort og greit svar. Ja. Så lurer jeg på en ting. Hvorfor det? Fordi det er såpass komplisert, og, altså det, og det er jo ikke ordentlig bruk heller på benigne sykdommer enda, og det er jo mye større utfordringer ved maligne sykdommer. Okay. Ja. Og så lurer jeg på om dere vet noe om den studien som foregår borte på Haukeland i forhold til HemaNext, altså hvor man fjerner oksygenet fra blodgiverens blod før man begynner å lagre det? Jeg har så vidt hørt om det og fått en forespørsel, men jeg må innrømme at det har jeg ikke satt meg så veldig inn i. Men er Astrid her? Nei, hun er ikke på enda. Hun skulle komme på senest 11:45, skrev hun til meg. Dette er jo noe som egentlig utgår fra Haukeland, men det er ønskelig å sette opp det også på Ullevål. Men det har ikke skjedd noe rundt det enda. Nei, jo, studien har begynt. Altså, ja, men ikke på Ullevål. Nei, ikke på Ullevål, men i Haukeland. For det er det jeg lurer på. Men da kan kanskje hun Astrid... Vi tar det når hun er klar med det som har skjedd der borte, så tar vi den. Men kan jeg bare videreføre et spørsmål på det? CAR-T. Jeg vet ikke om det var det du var inne på, men CAR-T er jo et område hvor det foregår ganske mye forskning innenfor MDS, og det er jo bevist, i hvert fall en del på kliniske forsøk, så har det jo vært bevist at CAR-T kan fungere bra. Kan fungere bra. Og CAR-T er et nytt komplisert tema, så det kunne jo være et eget foredrag sikkert, men har du noen kommentar til det? Det er jo allerede et behandlingsalternativ for myelomatose, ja, og for akutt lymfatisk leukemi. Men, ja, og for lymfekreft. Ja, og for lymfekreft, ja. Men, men for de myeloide neoplasiene, så er det ikke etablert behandling. Da er det kun i kliniske studier. Og det er ikke noe vi har vært en del av. Så det har jeg ingen erfaring med, må jeg ærlig talt innrømme. Men dere har kanskje noen data fra utlandet? I Sverige er det vel også forsøkt i kliniske studier? Jeg har ikke sett noen data på det, og det har ikke vært mye snakket om i hvert fall. Nei. Og heller ikke på det store amerikanske møtet, så snakket noe mye om det. Det er mulig det kommer i år, men de har ikke vært snakket mye om det. Det er mye større på den lymfoide siden, ja. Det er det. Mm. Jo, men det kan jo være spørsmål som dukker opp her. Ja. Nye muligheter, nye håp. For å si det sånn, jeg tenker jo at det helt sikkert kommer nye runder på dette. Og nå er det snart ASH, altså dette amerikanske. ASH er amerikanske hematologiselskapets årlige møte. Og det er vel verdenskongressen for hematologer, hvor alle kommer og presenterer det de forsker på og snakker om nyhetene. Så det er litt stille nå da, opp til første weekend i desember, når det samles en, er det 20.000 hematologer i... Ja, 25. 25 blir det, ja. Men da kan dere tenke dere kaoset der på, ja, på jazzklubbene i New Orleans i år. Vi har fått inn et par spørsmål fra nett her også. Hei, jeg er transplantert med ubeslektet donor på grunn av MDS. Grunndiagnosen er Fanconis anemi. Vi snakker litt om tilbakefall før transplantasjon, men kan dere snakke litt om tilbakefall? I hvilke tilfeller skjer det? Og hvor stor er sjansen i forhold til diagnoser? For eksempel min diagnose. Ja, da kommer denne risikostratifiseringen inn, for da kommer det sin. La oss si at man da hadde 4 kromosomavvik og mutert, altså denne genforandringen som heter TP53. Hvis man har den, da er sjansen for tilbakefall ganske stor. Med mange av de andre så blir det veldig mye mindre, og så kan man også jonglere litt grann med denne immunbehandlingen, så man kan da ta bort litt grann raskere eller ta bort litt fortere. Fanconi-anemi, det er en veldig spesiell, det er en genforandring. Da har man en medfødt sykdom, og den skal jo ha helt spesiell forbehandling. De tåler ikke så godt cellegift, så der tror jeg det blir veldig spesielt, og man må nok vite den enkelte pasient for å si fare for tilbakefall.
Jeg har også et spørsmål her om tilbakefall etter en stamcelletransplantasjon. Er det noe de fleste opplever innen det har gått ett eller to år, eller er det helt tilfeldig? Nei, det er helt avhengig av sykdommens risiko. Så det er ikke helt tilfeldig. Dette er noe vi vet for de fleste at her er det mye større risiko. Og da kan man jo for eksempel jonglere med at man da vil si at jo, her skal vi for eksempel hvertfall være sikre på at vi skal ha blodstamceller. Fordi at der er det litt grann mer T-celler, og da blir denne muligheten for angrep av T-celler mot rest-MDS-en litt større. Og da kan det hende at man prøver å ta bort immunterapien litt, altså den som hemmer, altså det som hemmer immunapparatet, tar bort det litt raskere og jonglerer litt grann. Så man må, det kommer ikke som en lyn fra klar himmel. Og i tillegg har vi hatt en svær nordisk studie hvor jeg har begynt å se på disse genene som jeg har snakket om, og hvis etter en transplantasjon så skal disse genene, arvestoffet, forsvinne helt. Da skal de være borte, da er det bare giver. Men så har vi gjort en helt systematisk undersøkelse av, vi visste disse genforandringene før pasienten ble transportert, og så har vi trekket dette her etter 28 dager, hver tredje måned i ett år, eller egentlig helst i to, og så har vi sett når om disse genforandringene kom tilbake, og om de kom tilbake, hvordan det ble, og så har vi fulgt hvordan det er med de som får tilbakefall, og da ser det ut som de som da får denne genforandringen tilbake, de har langt større tendens til å få tilbakefall, slik at nå gjør vi opp den studien, den blir snart publisert, og så har vi laget en ny, svær transplantasjonsstudie, hvor vi skal gjøre det samme, hvor vi skal sjekke genforandringer i forkant, og så skal vi da finne ut om de kommer tilbake, og hvis vi da ser at de begynner å komme tilbake, så skal vi gå inn og gi behandling. Så dette er veldig, veldig spennende. Om 5-10 år, hva har skjedd på forskning og behandlingssiden på MDS da? Da tror jeg vi gir ganske mye mer genbehandling, og da gir vi ikke den sofistikerte bytte, men da tror jeg i hvert fall vi har klarlagt hvilke gener som betyr veldig mye, og har klart å begynne å lage behandling mot det eggehvitestoffet som de cellene det koder for. Da tror jeg vi bruker det i mye større grad, for det er noe av det hun viste, og den plansjen, det er en masse sånne som skal angripe de syke cellene som er mutert fra gener, og det angriper på forskjellige punkter avhengig av hva den enkelte pasienten har. Det tror jeg man bruker i langt større grad, og det er ikke sikkert man engang bruker transplantasjon, men det er jeg redd man gjør. Det er jo en kompleks sykdom, sånn. Det er nok fortsatt nødvendig med en grunnbase av behandling, men så tenker vi jo at det er da riktig med mer persontilpasset behandling som rettes inn mot enkeltmutasjoner. Sånn som for eksempel TP53, så har vi jo allerede i dag hemmere mot for eksempel IDH1 og IDH2. Problemet er bare det at vi ikke får tak i de her i Norge. Har du spørt noe? Altså, vil benmargsprøver som tas fra nå av undersøkes etter den nye score-systemet? Altså, det er jo vi som scorer. Vi mangler fortsatt litt i forhold til å få labben med på noe av det som vi bruker som verktøy. Ja. Men vi jobber med det. Akkurat. Og så var det et spørsmål til som er en litt annen retning. Når man får ofte transfusjoner, så øker jo hjernivået. Og så vil jo dette kan påvirke bukspyttkjertelen, og man får diabetes. Er det mulig på en eller annen måte å bli frisk av det, eller går ikke det? Altså, hvis det skyldes jern alene, så må man i hvert fall prøve å mobilisere så mye jern man kan. Og hvis man er veldig ikke transplantert og har en fin blodprosent, så kan man jo rett og slett gjøre den gammeldagse årelatingen. Ja. Nei, nå snakker ikke jeg om transplantasjoner, snakker jeg bare om, altså, hvis man får transfusjoner, ja, ofte, altså, ja, og blodet, eller jernnivået øker, eller ferritinnivået øker,
Det er jo derfor det ofte blir aktuelt å begynne med jerngelering, nettopp for å forhindre det. Det går jeg på og har gjort det en stund, og fikk nå her plutselig diabetes, som de da kan komme av det. Er det da noe man må leve med resten av livet, eller kan man, fordi man har fått det på den måten, og ikke på grunn av måten man lever? Nei, hvis du har så høye verdier, da tror jeg du skal ha ganske høye verdier, for det var det vi så i gammeldags ved de som har medfødt jernopphopning, som het hemokromatose. Ja. Da har jeg sett det. Okay. Men jeg har aldri sett det på noen MDS-pasient, men jeg skal ikke utelukke det, for du kan få det, men det er mange årsaker til diabetes. Men da, altså, da gikk det faktisk tilbake på den ene pasienten jeg så. Men jeg kan ikke svare noe mer generelt. Det kommer jo litt lenge på hvordan det står og sånn. Det var bare en studie som viste at liksom 30-80% av de som får blodoverføringer ofte kan få diabetes. Ja da, men, det er riktig det, og det er, altså, det er en av de tingene. Altså, jeg har hatt pasienter som var helt grå i huden fordi det var avleiring i huden, fikk leddplager, men det var noen av de medfødte. Ja. Inge, du nevnte donasjon hvis du har underliggende sykdommer. Du nevnte hjerte, nyre. Hva er kriteriet hvis du har det, for at du ikke får det på hjerte og nyre? Det blir en helhetsvurdering, for det kan jo være litt grann påvirket nyrefunksjon, og det ville vi kanskje kunne klare å ta høyde for, og passe på at vi ikke gir medisiner som går via nyrene, prøver å begrense så mye som mulig. Og når det gjelder hjerte, så vil det også være noe vi kan akseptere, Og hvis man har begge deler, så kan det hende at det bikker over at det blir for mye med begge deler, men dette vil være individuelt. Man må vurdere pasienten, risikoen mot hvor farlig det er. Man vil ta litt større sjanse på en 30-åring kanskje, for en 30-åring har allikevel litt grann mer å gå på, og er man blitt min alder, som er høy, så er det ikke sikkert at man vil satse så mye på meg, men så er det jo ikke sikkert jeg vil heller da. Kan du si noe om kreatininverdiene på nyrene hvis du skal vurdere det? Er det noen? Nei, det tror jeg ikke jeg vil. Det får du ta med en lege. Ja. Nei vel? Nei, det vil være individuelt. Ja. Vi ser jo på en helhet når vi vurderer søknader og tar inn til eventuelt utredning, ikke sant? Og vi har nok transplantert noen med forhøyet kreatinin, altså. Det har vi. Men vi har også opplevd at kan bli problemer. Ja, vi må få med oss de på nett. Jeg går til behandling for MDS, og får Vidassa. Jeg startet med sykluset hver fjerde uke, så øka leger til det hver femte uke, og så spurte jeg selv, på grunn av at jeg så blodprøvene i benmargen var dårlige, kan jeg få det hver sjette uke, fordi at jeg tror at benmargen har gått av litt pause. Så fikk jeg lov til det. Og så lurer jeg på, kan jeg be om hver sjuende uke? Har du noen tilfeller av det? Har du lyst til å svare på det? Ja, du må gjerne. Altså, her blir det jo litt sånn overveielser også på det. Vi er ikke så firkanta. Det viktigste er jo at det følges regelmessig, ikke sant? Og så blir jo det en balansegang mellom å håndtere cytopeniene og sørge for at vi har god sykdomskontroll. Men når du sier god sykdomskontroll, da må man se etter i benmargen. Fordi at du kan godt hende at du har lave verdier, og dette går ganske fint. Men hvis du begynner å få økning av umodne celleblaster i benmargen, da er dette ikke lenger trygt. Så selv om du da synes det er fint med hver syvende uke, så må man ha, som hun sier, sykdommen under kontroll. Det ligger blastene på 7-8. Ok. Da fortsetter vi med spørsmål. Jeg har sett at Ahus, de har jo en sånn tilbud om prehabiliteringsarbeid i forkant av kreftbehandling for å bedre den fysiske formen ved hjelp av trening, kosthold og så videre. Er det noe dere kjenner til, og kan det være aktuelt ved MDS og
eventuell transplantasjon? Altså, vi vil jo gjerne at pasientene i så god form som overhodet mulig når de kommer inn til transplantasjon, for det er klart det gir jo best mulig utgangspunkt for å håndtere transplantasjonsforløpet. Men jeg har ikke hørt om dette. Det har jeg ikke. Det er vel egentlig et system hvor de tilbyr pasientene lærings- og mestringskurs før de starter behandlingen, ja. I stedet for etterpå. Veldig lurt. Ja. Et annet spørsmål. Kan dere si litt om dette med langtidseffekt etter stamcelletransplantasjon? Det er vel også noe som pasienter skal ha tenkt på, og som dere tenker på når dere tar inn pasienter. Du snakket vel om 4 måneder etterpå, 5 måneder, men jeg tenker 3-4 år etterpå, så kan det også være reaksjoner i kroppen etter en stamcelletransplantasjon. Du vet, den immunterapien vi har gitt, og som vi har over tid, det er klart at det blir hele tiden en balanse hva vi har. Og immunapparatet, det er når vi demper immunapparatet, så øker vi muligheten for kreft generelt, ikke sant? For det er liksom en sånn nøye kontroll, og når vi blir eldre, så svekkes immunapparatet litt. Og det er klart, immunapparatet svekkes. Hvis noen har en langvarig kronisk EVHD, så er det veldig fint, kanskje for grunnsykdommen. Men da blir faren for eksempel hudkreft, ikke nødvendig, snakker ikke om føflekkreft, men for eksempel sånne små hudkreftgreier som kommer opp og kommer opp, og generelt er nok faren for kreft større, og derfor så skal man ha oppfølging av disse pasientene. Også med tanke på andre krefttyper.